originale farvene som ble lansert under den 2. verdenskrig, da disse flyene ble brukt til artilleriobservasjon og til kommunikasjon mellom de forskjellige frontlinjer.
instruksjonsmerkingen slik at man kunne skille disse flyene fra de tyske. Et veldig pent fly. Bestemt i Karibien er jo disse flyene fremdeles i daglig bruk. De brukes jo til disse små øyene nedover, og flyene har gjerne illegalt stått hjem til tilbake til United States. Og de amerikanerne har jo nå utviklet gjennom at det var forbudt å lande med sjøfly på elver og vann i Norge. Som et av de få landene i verden, så dermed så falt liksom interessen for sjøflyvning bort. Det veldig synd, for jeg kan ikke se forurensning der med et sjøfly som kan bli. Der kommer vår venn fra Østerrike ned i en perfekt landing. Vi har ikke sett den landet enda, så det skjer der. Oi, oi, Captain Kangaroo! Vi får dem, gi dem litt. Oi, oi, oi. Han bukket. Jeg fikk beskjed om at han bukket for oss. Ja, ja. Disse østerrikerne, de er ganske spesielle, skjønner jeg. Jeg lurer på hvordan det går når de andre gutta kommer.
halvtidekopp. Det er PT-17-streamen. Og det ble brukt da, som jeg sa tidligere, til skolefly i Amerika. Og du skal få nå høre den uten fine kommentarer. Der hvor disse flyene er parkert, og det koster 500 kroner.